Hei, sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en... Å, herregud, nå mister jeg dritt. Herregud, få på varmen her. Hei, sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. Jeg fikk en utfordring om å ta 0-10 pull-ups på 60 dager. Jeg vil vise dere litt kort hvordan det gikk. Jeg har egentlig ikke fått tatt så mye progresjonsvideoer som jeg ville gjøre, og som jeg hadde en visjon på å gjøre. Og jeg glemte egentlig litt av å ta videoer underveis, skal jeg være ærlig. Men jeg vil i hvert fall vise dere hvordan det gikk. Nesten sånn da. Dreger du til høyre? Akkurat som det er sterkere i venstre armen. Hæ? Hå? Kan du se på oss her? Så som dere ser, så gikk ikke det så veldig bra. Jeg klarte ikke én engang. Men jeg tenker at jeg har fått så mye andre fordeler av å prøve meg på en utfordring her. Jeg har jo gått ned i størrelse. Jeg har gått fra 36,8 til 34,36. Så jeg er veldig fornøyd med det. Jeg kommer til å fortsette å fokusere litt mer på armer, for det trenger jeg. Jeg er litt for ekstrem til å fokusere på bein og mage, og alt for lite da på armer. Men jeg merker jo helsefordelene av det. Jeg har fått mye mer styrke i løpet av de 60 dagene jeg har prøvd det her. Så det har vært en morsom utfordring, selv om jeg feilet på den. Og det jeg har gjort underveis for å klare det her, det er jo å for eksempel, når jeg står inntil et bord og bare ta altså sånne der hva var det heter? Wall push-ups, tror jeg det heter. Og bare gjør det. Og bare alle mulige måter som jeg da kan få inn litt armøvelser. Hvis jeg for eksempel står på jobb, og så plutselig så bare begynner jeg å stå litt grann sånn, og ta sånne arm scissors. Så det er veldig mange måter du kan få inn litt trening på armer. Og prøv deg gjerne på denne utfordringen her du også. Men nå tror jeg nesten at jeg må avslutte her nå, fordi jeg sitter i iskald vinter med bløtt hår og kald bil. Som dere ser så skjelver kameraet litt, fordi jeg fryser som bare det. Jeg måtte skru av bilen fordi det bråkte alt for mye.
Men jeg vil uansett få takke meg, og så håper jeg at jeg får ut flere videoer. Årsaken til at jeg har vært litt borte er at jeg har ikke hatt veldig mye tid. Jeg har fokusert veldig mye på treningen for å få opp til den challengen her. Og jeg har hatt veldig mye jobbing den siste tiden. Og så er det jo det her med internetten som er et lite problem for meg, som jeg prøver å finne ut hva jeg skal gjøre med. Men inntil videre så vil jeg bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!